Atle Antonsen er kveldens bodgjest, og hvem hadde trodd det? I hvert fall ikke. Og Atle Antonsen er jo en av mine favoritter som jeg har digget siden jeg var liten. Altså, jeg hadde ikke begynt å onanere når jeg begynte å like Atle Antonsen. Og det var ikke han som fikk meg til å begynne å onanere. Det var ikke fordi jeg så på masse XL-TV og Team Antonsen at jeg begynte å onanere. Men han var der. Nå, han var der hele tiden. Jeg har sendt han en link. Han har sagt at han skal komme på. Vi får krysse fingrene. Jeg stoler fortsatt ikke på at han kommer. Jeg stoler ikke litt på den gang. Det gøyeste hadde jo selvfølgelig vært hvis Ørjan Bure kom i stedet for han. Da hadde sirkelen vært endet. At Ørjan Bure kom og svarte kun ved hjelp av sms'er fra Atle Antonsen. Det hadde vært toppen av topp. Nok om Atle, han kommer når han kommer. Så vil jeg ta opp en ting med Power. Kundeservice med Power. For på telefon så er det ikke hyggelig. Så gikk jeg inn på sånn kundeservice og var inn på sånn chatterobot for det første. De er chatterobotene. Er det noen som noensinne har fått en chatterobot til å si noe som helst fornuftig? Forrige gang jeg snakket med en chatterobot, så spurte jeg, ha dere inne. Og så skrev jeg inn, copy-pastet et navn på TV som jeg visste at de hadde inne, og så var på tilbud, og da bare satt chatteroboten at det der skjønte ingenting av. Det ble for mye for denne chatteroboten. Bare sånn, hvis ikke det er programmert til å kunne forbannede produktnavn, jeg trodde det var dataspråket. At du sa sånn, ha det LG572076-3. Det er jo typisk sånn datamaskiner snakker sammen. Eller skal vi bare snakke 0 og 1? Skal jeg sitte her og bare 0-0-0-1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 -
fram. Kom igjen, hva skal vi med chatteroboter hvis ikke de kan svare at de har produkter som er copy-pastet fra siden deres en gang? Kunne jo ingenting rett til en svenske i stedet for. Og dere kan komme med spørsmål til Atle og her. Det er bare... Oi, å Martin, hvorfor ringer du med Martin Lepperød? Hva er det for en ting? Vet du hva, jeg ikke skjønner. Ringing. Det er sikkert noen av dere har sett Seinfeld-showet, og han er veldig gammeldags, så ja da, det var ikke noe nyskapende. Men jeg er helt enig med han når det kommer til teksting og ringing. Teksting er så mye mer å foretrekke. Hvis jeg får valget med noe, så har du lyst til å ringe noen, har du lyst til å tekste. Tekst? Har du lyst til å være med på kino? Nei, ok, ferdig. Det hadde vært en kjedelig telefonsamtale. Samme utkomme. Nei, men jeg venter også på Atle. Kanskje han har kommet. Der er han. For en fyr. For en herlig og sexy mann. Vi tar rett og slett på en av mine favorittpersoner. Hallo, en du, kjære mann. Nei, så at Ole So ga deg kritikk for perukken din. Jeg trodde det var ekte hår, jeg. Ja, det... Kjempebra. Ser veldig bra ut. Mye bedre enn ikke håret, i hvert fall. Ja, jeg tenkte jo at det holdt med en tynn i luggen her i boden av gangen, da. Så Jesus for et skjegg du har. Ja, nei, nå har det blitt skjegg. Koronaskjegget. Det er koronaskjegget. Du, jeg har jo lest litt om det, kjenner det litt grann fra før av... jeg synes jo det er litt fascinerende. Du er jo en Lillehammer-gutt med arbeiderklassebakgrunn. Og hvordan greier du å rote det inn i revyen og showets verden? Nei, det er jo bare tilfelligheter det. Tilfelligheter, dumskap og overmot er sikkert stikkordene for hvordan man ender der. Og det å ikke evne å planlegge fremover eller bruke fornuft, det er en veldig god idé. Da blir det jo komikere her, ja. Ja, var det litt sånn tilfeldig reise du til Oslo for å studere, og så bare rotet du bort i noen revygrupper, eller hva skjedde egentlig? Jeg holdt jo på mye med sånn amatørteateropplegg og sånn på Lillehammer, og så jeg ante ikke hva jeg skulle finne på. Tenkte jo ikke fremover med en kvarter cirka på den tiden der, altså på tidlig gymnasiet. Og så fikk jeg tips av en inspektør, der jeg skjønte at det var jo mulig, det er noen som lever av driven disse scene- og klovne-greiene. Det gikk det opp for meg, så fikk jeg da tips om å begynne på Romerike Folkehøyskole på teaterlinja og se om det var noe for meg. Og da kom jeg inn der, gjorde det, og så flyttet jeg til Oslo rett etter det, sammen med noen venner, så begynte vi å sette opp noen småtteri, og så... Ja, resten er historie, det det kan! Ja, det er Norges historie. Du har jo til og med en engelsk Wikipedia, så det vi begynner å snakke om verdens historie. Ja, du har jo gått på folkehøyskole. Har ikke du gått med Jonas Rønning og Roar Brekke? Ja, Brekke har jeg gått med, Skau og Linn Skåber og sånn, ja. Du gikk med Linn Skåber, Kristoffer Skau? Nei. Vi snakket om Jonas Rønning. Ja. Han vi snakket om. Ja, han gikk sammen med Linn Skåber. Jeg gjorde ikke det. Han gikk sammen med Roar Brekke. Ja, for du har jo jobbet med Linn Skåber. Hun var jo med i Lompelandslaget. Det var vel det første sånn store greiene du kom med, var ikke det? Jo, jeg begynte å pusle litt sammen med Gjertsen i 91-92 med noen skolevygreier. Og så tenkte vi at vi hadde lyst til å prøve noe på en litt mer lokal kabaret-scene. Jeg hadde gjort noe før det også, altså på Oslo Nye og litt sånne ting. Men jeg begynte jo egentlig i 89.
Og da synes du, da skjegget greit. Men ja, begynte i 89, men da, i 91-92 begynte vi Gjertsen, og så hadde vi lyst til å sette opp en liten kabaret, som vi kalte det. Vi ville jo ikke kalle det revy, selvfølgelig, fordi revy var jo noe gamlingen holdt på med. Hva kabaret er det hippe? Ja, nei, men det fantes ikke noe annet navn. Og kabaret var ikke så utslitt som revy. Det var det som var fascinerende. Men kabaret er jo... Skal vi til Frankrike 1910? Er det det vi skal? Satire på nazisme, er det det? Ja. Det men vi hadde sikkert kalt det show. Ja. Men da fikk vi med Linn på en liten intimsak i Oslo i ja, 93 eller sånt nå. Og da møtte vi Lumpelandslaget som spilte på samme scene med et annet show, det vil si Angeltveit og Hansen. Sammen er vi Hunt og Nett, som vi digget veldig. Og så likte vi hverandre, og så slo vi oss sammen og hadde et par show sammen da. Men jeg har også hørt rykte om at du var en av de første i Norge satt opp et eget stand-up-show. Ja, jeg var vel nummer én. Jeg var et halvt år før Jon Skau. Det var også under Lumpelandslag-tida. Og da skrev jeg, det var altså stand-up-show, det var jo en del stand-up der, i og for seg. Men noe av det var vel som da Arve Oppsal mente han også drev med stand-up. Så det er jo, det var vel ganske skrevne ting. Men det var jo meg som sto rett opp og ned og snakket. Så ja, det var rimelig nært stand-up, men det var jo rundt den tiden hvor vi begynte med stand-up i Oslo, altså 94. Men ja, men jeg hadde noen musikalske ting også, fem musikalske nummer med pianist og sånn, så det var litt blanding, sånn som det pleier å være for meg. Ja, har du med litt plystring også? Kanskje ikke da, det blir liksom oppdaget senere, det er XL-tida på radio sammen med Espen Thoresen og Skau og Golden, at det var jeg visste ikke at jeg var god til å plystre engang, det var Espen Thoresen som mente at jeg var god til det, da begynte jeg å plystre rockhistorien på radio. Og da kom dette. Og du veldig flink å plystre. Det skal du ha. Ja, jeg ganske god til å plystre. Det er jeg i og for seg enig i det. Men jeg også mener jo at plystring har... Det kan brukes som krydder i en annen låt. Litt. Ja. 20-25 sekunder og muntre trall imellom et par refrenger og et vers, liksom. Men det er klart som bærebjelke, synes jo jeg, så det kan bli fattig. Men du var jo også med på norsk hit. Du var jo med på en Equises-låt eller noe sånt en gang i tiden. Var ikke du det? Barnslig låt av Equises var jeg med på, ja. Og har vært med Lumettere på en låt nå for noen år siden. Så det hender at noen kommer på at de trenger noe plyster, og da tar de kontakt. Og så tar jeg ikke så veldig godt betalt for det heller. Det er ingenting jeg gjør billigere enn å møte opp og plystre. Så det er ikke sånn at du vasser i barnslig penger enda på grunn av toneavgift hele den pakken her? Det blir å dra på. Men jeg har plystret med Gardens Musikkorps på Lillehammer. Plystret Valdresmarsjen med Gardens Musikkorps på en military tattoo for 5000 mennesker i Håkonshall på Lillehammer. Det er et stort øyeblikk. Fint å ha på CV'en. Det er bra. Jeg har jo spurt folk om de har noen ting de lurer på, da. Så jeg har fått inn en del spørsmål her. Jeg kan jo ta en fra Valdegutten. Will Ferrell har tatt vare på de falske testiklene sine fra filmen Step Brother. Disse benytter han ofte til å skremme middagsgjester sitt eget hjem. Har du en favorittrekvisitt du har tatt vare på fra noen av dine prosjekter? Jeg skulle fått spørsmålet på forhånd, merker jeg. Jeg har jo veldig lite rekvisitter jeg har tatt vare på, men det er enkelte småting som jeg er litt fornøyd med, og det er vel... Jeg har tatt vare på en... Det er vel en merch som vi hadde med, til DDR, dette tyskspråklige bandet vårt. Der hadde vi en merch som var en, som jeg kaller det, en dorulmuffe med dokke. Disse gode gamle, det hadde vi som merch, fikk håndlagd 20 stykker, håndhekla, med DDR-logo på. Og da hadde en av de måtte jeg ta vare på. For de synes jeg, de solgte vi for 500 kroner, ble utsolgt med en gang. Og det var overraskende. Nei, men, ja, altså, nei, men det er klart, det er mulig å se at det er en ganske original merch å ta med seg hjem. Og det finnes, vi har ikke laget flere, så det er de 20 som har de. Jeg har jo også fått spørsmål fra Else Koss Furusetten. Hun spør om, hva er det beste med å ha egen bar? Hva er det, skal vi se? Det er ikke det at man taper masse penger på den hele tiden. Det er ikke det beste. For det var det beste, ikke sant? Ja, det er ikke det beste. Nei, jeg synes det er veldig vanskelig å si, fordi det er heller ikke sånn når du har egen bar, så jeg har jo for mye skam i kroppen til å være på egen bar også. Så... Men jeg synes det er morsomt å følge med på om det går bra eller dårlig. Jeg har jo den der Meiers nede på Grunnløkka, men så har vi også en oppe ved der jeg bor,
som er en litt sånn lokal kneipe på Hasle i Oslo, hvor det ikke er noe annet. Og den har blitt så godt tatt vare på og godt likt av de som bor rundt her, fordi det gir litt identitet til denne bydelen som egentlig ikke har identitet i noe særlig grad. Det har vært veldig hyggelig at folk synes det er fryktelig hyggelig at det har kommet en bar i området. Så jeg må nesten svare det. Men er du aldri innom den heller? Jo, det er jeg. Det er ikke så lenge siden jeg var der, men nå var jeg der faktisk for noen dager siden. Satt i sola der, for det er uterestaurant også der. Det er en liten kneipe, men det er en liten uterestaurant, noe som jo i og for seg redder stedet nå i denne perioden etter koronaen, for det er jo godvær i Oslo. Så da er det mulig å få det til å fungere til en viss grad. Det vil si til en viss grad betyr at det antagelig går litt minus. Så har jeg et spørsmål her fra, ja det er også fra Else, Else Kås. Hvem er den morsomste ever? Altså ever av alt noensinne. For min del så står det vel sikkert mellom John Cleese og Rowan Atkinson sånn i forhold til hvor mye avgud av folk i sin tid. For jeg var jo, stor fan av de tidlig. Stand-up-messig så oppdaget jeg jo det via egentlig Eddie Murphy med Raw, som jeg synes var fantastisk da. Og så var jeg jo en veldig sånn stor Bill Hicks-fan etter at det hadde gått et par år. Men den morsomste ever, altså når jeg sier Rowan Atkinson, så mener jeg ikke han Mr. Bean. Det er det kjærligste og mest revet han har gjort noensinne. Jeg mener liveshowene hans eller Blackadder, og der hvor han er ekvilibrist når det kommer til språk, for han er jo helt fantastisk verbalt. At han skal gjøre en stum karakter, er helt meningsløst. Ja, men han har... Mr. Bean merket det at det var gøy i 5 minutter, som var vel den første sketsjen, og så den filmen. Den filmen er... Nei, den filmen, du skulle liksom trodd at en konsert med plystring skulle være ja, dø ut fortere enn en film med Mr. Bean, men det gjorde det ikke. Mr. Bean-filmen døde far med etter rulle, altså den intro. Det var, og det var han Mel Smith som hadde regien. Det hadde far med Mel Smith fra Mel & Brooks, og så hadde Rowan Atkinson, og så er det så dårlig. Hadde han regi på den også, for han hadde regi på den der Tall Guy også, han med Rowan Atkinson, som var en helt grei, mediocre film i og for seg, men den hadde han regi på, men han hadde på den også, ja. Ja, nei, ja, ja. Smith & Jones synes jeg var litt artig i sin tid, det skal sies. Ja, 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 jeg likte Smith & Jones, og Hale & Pace, for den saks skyld. Ja da, men det er nok John Cleese jeg kanskje har dyrket hardest, fordi dette, da var jeg litt sånn 15-16, og det er jo da du finner dine helter på en måte. Men var ikke det allerede litt sånn Monty Python, storhetstiden, liksom over når du var 15-16? Jo, det har jeg oppdaget litt sent, men det gikk vel antagelig. Må ha gått på NRK likevel, Flying Circus blant annet. Og så var det jo video da, VHS, som vi kunne leie innimellom, og da leide vi jo ikke minst Live at the Hollywood Bowl og alle filmene og sånne, ikke sant? Ja, så de der var store helter for oss, og selv om jeg er litt yngre enn det igjen, så begynner jeg å dra på årene, men jeg husker nå, i barndommen vår, så var jo liksom, spesielt i filmene, Life of Brian og... Ja, Riddar, Runde Bord, alle de der var jo helt fantastisk. Life of Brian var en sånn type film som jeg så litt før jeg egentlig skjønte hvor bra den var. Så jeg synes den var bra, men jeg synes den var mye bedre 5 år senere da jeg begynte å forstå hva dette egentlig handlet om i litt større grad. Og ikke Brian, minst Fawlty Towers. Ja, ja, jeg likte jo Fawlty Towers veldig godt. Det er litt sånn ukult å si med den gjengen der, men jeg synes det var en veldig bra sitcom. Og da var jeg også, da var du, jeg tror jeg var i den alderen jeg skulle være i da den kom. Rundt litt sånn, ja, 16-18, jeg vet ikke, noe rundt der. Den digget jeg jo, og jeg er jo glad i Cleese også, fordi han er veldig fysisk og verbal, han har jo et ganske komplett register, og så er han flink til å ase seg opp over småting, og går ganske rett i harnisk, og det er jo, jeg er glad i det. Han er jo alltid full av energi, og det er mye sinne. Ja, definitivt mye energi, og ja, det ligger mye sinne på lur der, i hvert fall som han bruker. Han er sikkert snitt som et lam ellers, men han er fantastisk til å bruke det, altså. Ja, virker nok ikke som verdens mest empatiske person, men han er sinnssykt morsom, det skal han ha. Det gjør han ikke. Vi fikk jo jobbe med han etter hvert, ikke sant? For han kom jo til Norge for den måten tjene penger etter at kona gikk fra han, og da hadde vi jo show i Spektrum, både Harald og jeg og han.
Det var en ganske bizarr opplevelse å sitte på huk bak en sånn bardisk på scenen i Spektrum med han, som satt på huk. Vi skulle opp og ned bak bordet, en sånn Team Antonsen-aktig nummer, hvor vi hadde på oss forskjellige parrykker og var nye typer. Da var jo han ja, ja. Som en 2-3 typer, og da satt jo han og jeg bak der vegg i vegg. Men så er det sånn, du tenker jo ikke på det, for da du på jobb, ikke sant? Da det bare det som fokus, du skal opp og levere, liksom. Men tenk på det etterpå, så er det jo ganske artig i forhold til hvor høyt jeg hardt jeg dyrket han i sin tid. Altså. Det er jo ganske absurd. Ja, det er masse. Altså, i Spektrum også, det er jo en absurd scene å, ja, å gjøre noe som helst. Det er jo en pussig sted å underholde folk, egentlig. Det er jo egentlig litt for svært. Det er delay på lyden til og med. Når folk ler, så må du vente litt lenger enn du pleier, fordi det tar litt tid fra de bakerst, lyden fra dem kommer frem. Men det som var hyggelig med den klisopplevelsen var egentlig mest det at særlig da Bård og Harald, som vel hadde noe møte med han en gang før jeg hev meg med, at jeg merket at han fikk tillit til at dette var morsomme folk. Han var egentlig ganske matlei, og satt jo i sånn, til å begynne med i møtene og var litt sånn, han måtte gjøre det, skjønte at ok, disse funker i Norge, greit, da hiver jeg med liksom, og så merket jeg etter hvert at han fikk litt sånn vann på mølla og begynte å bli litt ivrig og fikk kanskje, det er bare kanskje, nei, jeg spurte han ikke om det selvfølgelig, vi var i startstrek fra start til mål, men det virket som han kunne minne et eller annet han hadde holdt på med en eller annen gang som var jævlig gøy å drive med. Det var den følelsen jeg fikk da han begynte å få litt sånn, ja, litt varme kinn og var hypp på å få til ting bra. Det var litt gøy. Jeg holder deg kontakten. Hver dag! Rigget til stadighet. Hvordan går det? How's it going, Atle? How's it going? Ja, altså. Du, jeg skal ikke oppholde deg for lenge. Jeg sa du skulle få slippe unna etter 10-15. Er det ferdig? Vi har holdt på litt i 20, vi kan gjerne holde på lenger, er det ikke det? Ja, det er greit, jeg kan godt gjøre noe annet, jeg. Hvis du er pinsefri og vil snakke litt, så jeg setter veldig pris på det. Du er jo en av de jeg har følt med på, spesielt når... Ja, XLTV og sånn var jo, radio var jo stort for meg, og så var det utrolig kult at du og Skauen sto der sammen med Lille Lørdag-heltene mine da, og skapte Team Antonsen. Så det var en som spurte meg i dag, hva er det morsomste du har sett med Atle Antonsen? Og da svarte jeg, det er vel denne intervju med glatte sko av Lars Saabye Christensen. Ja. Den har jo jeg sett om igjen, og det er jo... Det var en veldig sånn pussig opplevelse å lage, fordi jeg har jo fortalt det et par ganger før, ikke riktig, ikke i boden din, men jeg har fortalt det et par ganger før, men jeg synes det var litt pussig opplevelse, fordi vi hadde, først skal vi da, var ideen på papiret, så skal jeg bare ut og gjøre det. Jeg har tatt min bestefars gamle Swing King sko, som var danseskoene hans, fra de var glatt under, og så gikk jeg bare ut, og jeg hadde skrevet av et intervju på forhånd selvfølgelig, men da fant vi en location, men det var så mye tilfeldigheter underveis. Det var, åja, heldigvis var det glatt nok der, og så videre, så det gikk jo noe ramle en del. Og så var det en avslutning, ante jo hvor det skulle slutte nummeret, og så viste det seg at det var et sted hvor barnehagebarnet hadde sklidt seg, og det var fullstendig blankpolert is nedover en bakke. Det er da jeg kunne bare forsvinne ut av kameraet på slutten. Det som var gøy med det var at ideen i seg selv var jo sånn, ja, det høres gøy ut, gå ut og prøv det, og så prøvde jeg det, så klippet vi det sammen, så så vi på det, så ja, det var jo over dette, ingen av oss som sto og lo, både hvor det hadde, jeg bare så på det, og så ja, det var jo det vi skulle gjøre, det liksom, ante ikke om det kom til å bli ordentlig gøy eller ikke. Før vi spilte det av i studio foran publikum, da skjønte vi at, oi, er det så gøy? Ja, det var det. Det var jo kjempegøy, den avslutningen. Ja. Det er jo helt, altså, ideen i seg selv er jo tullet og gøy. Og den er en liten sketsj, og den funker nesten uansett. Men når du får den avslutningen som en sånn hale på alt, det er jo perfeksjon. Ja, absolutt, det fungerte. Men poenget er bare at vi hadde liksom, det fungerer ikke så bra hvis teorien har gjort allerede. Og så skal du gå ut og skli litt og dette litt, og så skal du inn igjen. Det fungerer bedre hvis du får det som en overraskelse, så får den rett i fanget, naturligvis. Men vi hadde ikke noen selv noe tilfredsstillende opplevelse da vi så den ferdig. Da tenkte vi bare, ja, det ble jo som vi tenkte kanskje, eller... Og jeg var usikker, og de var usikker, og så sendte vi den, og så ble det jo en av de store hittene, liksom. Og det er jo liksom beviset på at du vet aldri helt. Ja, er det noen ganger at ting... Altså at noen ler veldig mye av ting som du synes selv er litt sånn... Og så tar du det med, og så slår det jækla an, og så er det nesten litt sånn irriterende at du ikke ler mer av det du synes selv er veldig bra. Jeg burde svare nei nå, for jeg har ikke noe godt eksempel, men jeg må nok svare ja, for jeg kjenner i kroppen at det stemmer at
jeg har nok gjort ting som, jøsses, det gøy. Ja, jo, forresten, jeg har jo et eksempel på noe jeg ikke forstår et kvidder av, og det dette med at jeg ikke har hals, som vi hostet opp på et eller annet tidspunkt for, altså, 15 år siden da, Tim Antonsen, vi hadde laget to bittesmå sketsjer med det, det ene var at jeg ikke hadde hals, og så det andre var en bitteliten oppfølgesketsj, hvor jeg gikk inn i en butikk og spurte om de hadde hals, altså en klesbutikk, det var det. Og etter det, det jeg har fulgt meg, til nå, det slenger og går enda etter alle disse årene. Og jeg, det skjønner jeg ikke. Er det noe gøy, det med den halsen? Jeg forstår ikke. Det kommer alltid sånn flott mot meg, at folk grotter seg sammen for å sende meg en eller annen melding om det med hals og noe kødd der. Altså. Nei, du har for mye hals til at det bør være et premiss for en sketsj at du ikke har hals. Altså, jeg mener i hvert fall at det for lite, lite hals til at det kan være 100% igjennom, men jeg tror påstanden min om at jeg ikke har det, har gjort at nå folk tror at jeg har hodet, at det gror rett ut fra brystkassa. Ja, når folk ser for seg deg i hodet ditt, så har du ikke hals. Ja, det her liksom, det tror folk at jeg ser ut. Jeg må fortsette å bare lage radio, antagelig. Jeg har også fått inn et spørsmål fra Ørjan 74 fra Gjeilo om det noen sms'er du har angret på. Nei. det var det jeg håpet. Det var det jeg håpet. Jeg lurer litt på hvordan det er å jobbe sammen med Bård og Harald. Jeg synes de virker veldig sånn metodisk og veldig, sånn, veldig profesjonelle. Da. Var det litt sånn en overgang fra den Excel-gjengen og sånn, eller var de også av samme typen? På ingen måte. Veldig stor overgang. De er jo håndverkere. De har lært jo veldig, veldig mye håndverk gjennom de gutta der. Ekstremt metodiske, og de er jo slaviske i forhold til arbeidstid. Det dukket opp i NRK der. Jeg var jo vant til nesten ikke ta meg jakka, som Bård har pleid å si ettertid, da jeg kom inn et sted. Du satt der, åja, skal vi sitte helt til fire? Ja vel, ok. Og vi hadde der og gikk ut og gjorde det, ikke sant, mer sånn radio-stuntete. Men de jobbet fra 9 til 4 hver dag, og hadde en helt klar metode på det. Først drodleperiode, ikke sant, som var helt fantastisk. Vi satt jo i 3-4 måneder og bare kastet ball. Og da, det er jo den morsomste perioden når du skal skape noe. Du sitter bare og slenger ideer, og det kakker det så les en masse. Så kommer den litt kjedeligere jobben å skrive ut disse greiene, og da hadde Harald er jo motoren da vi tre jobbet sammen, uten tvil. Veldig påskrudd, fantastisk humorgeni, synes jeg. Når vi skal skrive ut, så er det å skrive ut en sketsj før lunsj. Det er fra 9 til 12, og så kan det skrives ut. Og så er det en halvtime lunsj fra 12 til halv 1, så skal vi skrive ut en sketsj til, og så går vi hjem klokka 4. Det var dealen. Og hvis vi ikke var helt ferdig til lunsj med den første sketsjen, da ble Harald stressa. Og da måtte Bård si til han, du må huske på det, Harald, det er jo bare vi som har satt disse det er jo bare vi så at den ikke er ferdig vi kan jo spise lunsj og så kan vi fortsette, ok, så gikk det ikke helt opp i dag liksom, men det blir jo show liksom, det blir jo TV, så de er metodiske og, men det er jævlig flinke hardt arbeidende folk da jobbet på en helt annen måte enn meg også i prosessen, men jeg lærte jo aldri lært så mye faglig som den perioden sammen med de, tror jeg. Utover Hage er jo kanskje min favoritt av alt som er laget av humor av norsk, da, i hvert fall i min tid, så vil jeg si at det er i hvert fall oppe der på topp tre-listen. Jeg synes også det er i hvert fall det som holder seg best av det vi har laget, for det er mye mer gjennomarbeidet manus blant annet, og det holder seg jo gjerne i lengden, ikke sant? Vi fikk jo lov til å lage ut i vår hage hvis vi lagde et billigere studieprogram senere, som ble Tim Antonsen. Det er jo litt artig ettertid, fordi det er mye dyrere å lage et sånt program ute på location, ikke sant? Det spiller jo inn som en film, men å lage ting i studio koster jo ingenting i forhold. Så det var dealen. Dere kan få lov å lage 6 episoder ut fra Hage hvis dere lager et studioshow etterpå. Og da gjorde vi jo det. Mye, mye, mye mer jobb med manus, selvfølgelig, for å få det, i og med at det er mange historier som skal flette sammen og så videre. Men det står seg mye bedre ettertid enn alt annet av det vi har gjort, tror jeg. Ja, i mitt hodet så er jo kronologien faktisk at Tim Antonsen var først, men det, altså, utover Hage også lagde der men Tim Antonsen var jo helt galskap, for jeg husker der, hadde ikke der 2 show i uken? Vi hadde det, altså, det var hver onsdag torsdag i, ja, det var, jeg husker ikke om det var 8 uker da, 16 programmer eller sånn, så det var jo ganske mye jobb, mye, veldig mye gøy også, men det var jo intenst, men fordelen med å ha det så tett var at vi kunne ha
litt sånn overskuddsinnspilling hver gang. Vi kunne spille inn 40-45 minutter, kokes ned til 30 minutter, men da kunne vi få testa ut ting i studio under innspilling. Det som funket med en gang, jeg var jo helt topp der, men så er det noen selvfølgelig som ikke funket så bra, bare skrive om til i morgen, bare gjøre litt forandringer, så kan du gå på med den en gang til, og da har du forhåpentligvis forbedret den sånn at den blir med i programmet den kvelden. Ja, ja, ja. Var, men hvordan kom Kristoffer Skau inn i den gjengen da? For han er jo, jeg skjønner deg og Bård og Harald, dere er jo mye mer like. Og så kommer Kristoffer Skau, han er jo mer musiker og punker og anarkist enn en komiker, rendyrket komiker i hvert fall. Ja, helt klart i utgangspunktet, men han er jo en fantastisk morsom fyr og har jo virkelig funny bones. Er jo en av de morsomste folka jeg vet om, det er jo ingenting som er mer uforutsigbart og egenartet enn det som kommer ut av munnen til Kristoffer Skau. Ingen vil si det samme som han i noen sammenheng. Men det betyr også at det å jobbe med han var jo... Jeg elsker jo han fra før. Jeg har kjent det mange år før Tim Antonsen nå. Men han hater å øve. Altså, han hater å øve. Så hvis han øver på et nummer, så blir det dårligere på opptak. Så vi måtte bare slutte å øve. Men han kjeder seg så fælt under øving. At, for han nekter å gjenta det samme to ganger. Da måtte vi bare drite i å øve. Så han ville jo ta for fri til det. Han fikk liksom se teksten, ikke sant? Og så plasserte han i stolen og på generalprøver før showet. Han måtte liksom, ok, sitte der, si bla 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 bla, liksom. Og så, sånn, da, sånn blir det nummeret kanskje, men vi sitter i hvert fall sånn. Og så gjør han det live, og da blir det jo dritmorsomt. Men hvis han hadde gjort det under prøve, så hadde det blitt ganske slappt etterpå. For, men hvordan er det sammen med Harald Eiassen litt mer strikse 9-4 og litt stresset hvis ikke alt går etter planen? Hvordan er den kemien da? Nei, det var en pussy mix det, altså, men det fungerte jo veldig bra, så det var veldig morsomt å fungere. Altså, vi jobbet litt som en team, Kristoffer og jeg og Bård og Harald. Vi satt litt på en time på hvert rom veldig mye. Selvfølgelig hadde jo møter hver dag sammen, men satt også veldig på hvert vårt rom og kom på egne ideer. Så våre var vel kanskje litt mer absurde ting ofte, det Kristoffer og jeg kom med. Mye sånn der, du kan skli, hvilke jobber kan du kombinere med? Sånne type ting, så være litt sånn pizzabaker mens du er på kjelke, altså... Ja, mye. Jeg tar det vanlige. Du kan få det vanlige. Jeg har en sånn sommer. Mye som er litt mer galskap, men mixen av det hele ble litt sånn boyband-aktig til slutt. Det fungerte veldig bra som en total, men vi jobbet veldig hver for oss også. Altså. Det ble jo et sinnssykt sånn fenomen. Det ble jo mye større fenomen enn Utover Hage. Husker jo seertalen på Utover Hage var jo... veldig bra for humor, men Tim Antonsen var jo absurd. Altså, det var jo million hver gang. Ja, bortimot i hvert fall, men det var det som ble sånn superhit, ja. Men det var jo en fest, da. Det er litt sånn to ganger i uka, kommer inn med et smell, og så er det 8 uker, og ferdig. Og det ble liksom veldig løft, og det som var mest populære programmet var jo etter at Harald hadde lurt, det jeg nekta å være med på, det lurt Kristoffer Skau med skjult kamera, og med ikke Janne Rønning, men med hun er kapten Sabeltan-datteren, Janne Formo. Nettopp, Janne Formo. Og det var jo, jeg synes det var veldig vondt, fordi jeg kjenner Kristoffer godt, og jeg har ikke lyst til å kødde med han, og jeg har ikke lyst til å lure han heller. Men jeg følte ikke faglig sett at jeg kunne si fra heller, så jeg ble jo han idioten som bare sa at jeg ikke ville være med, men ikke sa fra heller, så jeg ble midt mellom to stoler. Du var sverre. Ja, men da... Ja, så ble det en kjempesak i VG sånn at det hadde skjedd, og så ble det da selvfølgelig det påfølgende programmet veldig høyt sett, men det som ikke var på TV var jo da Kristoffer hevna seg på Harald uka etter, var invitert til fest hjemme hos Harald. Alle gikk ut og delte ut løpesedler i hele Oslo, så det kom 500 stykker ut i hagen til Harald, som jo hadde to små unger og kone og alt mulig, og synes det var helt krise. Så, og da ga han seg ikke før han sa at det blir mye mer, dette er bare starten her, han. Ja, ja. Og det er ingen i verden som er bedre til å være hevnere enn Kristoffer, og ingen er mer kreative på en hevn. Det var ren frykt. Det endte med at Harald grein, og da sa Kristoffer, ok, nå er det greit. Og det var i perioden hvor vi spilte inn, så det var ganske action bak kulissene. Åh, så nydelig. Men jeg tror vi er fornøyde, at jeg er i hvert fall veldig fornøyd med at du tok tiden og kom inn om, og tusen takk for Er jeg rød og fin nå når jeg får sola inn her også?
Du ser faen meg ut som den hellige ånd nå, altså. Det, du er rød og herlig og pinsete. Jeg liker det. Men det er skjegget. Helvete, det er faen meg ternekast 6. Det er det beste skjegget jeg har sett. Tøffeste skjegget. Du har jo blitt kåret til Norges mest sexy mann i 2007 av Brita Møyfrid Engseth, og jeg er helt enig. Ja, minst. Det var i 2007, er det så langt tilbake, altså? Kan være løgn, kan være tidligere. Vi sier det var i 2019, det skjedde nettopp. Men du er jo like hot nå som du var i 2007. Du var jo ikke penere i 2007. Jeg er som en god flaske vin, som du pleier å si. Og så drikker du den, og så sender du sms'er, og så blir det... Blir det haraball? Tusen takk, Atle, og kos deg videre. Så snakkes vi. Veldig hyggelig å være her. Yes, ha det bra. Takk for at du, takk for at du stakk innom. Yep. Jo, herlig. Ha det. Han er en, rett og slett en vakker, vakker mann. Sexy mann, og definitivt en av de morsomste... Ja, det blir dumt å si jeg kjenner han, for jeg kjenner han ikke så godt, men jeg føler jeg kjenner han bedre nå. Og det var faen med nydelig. Han sa 10-15 minutter, jeg sa ja, og han sa nydelig, og så ble det. Det ble lenger, det ble mye lenger. Og jeg beklager ingenting, selv om mye av det ikke står i manus. Men det er for meg og Lulu tar på kamerset, så tar vi og forbereder showet til neste gang. Neste gang kommer jo Kevin Vågenes til Boden. Så definitivt, sjekk ut Skamfrelst-episoden Truger, som slippes as we speak. Og så kommer det en ny episode med Skamfrelst på torsdag. Kommer nytt bodshow på torsdag. Har dere spørsmål til Kevin Vågenes, Norges morsomste bergenser som snakker østlandsk, så bare pøs på, send med DM'er, send med mailer og hele pakken. Så snakkes vi. Jeg setter veldig pris på at dere ser på, setter pris på at dere liker og hjerter og alt det der drit. Spre det videre, så snakkes vi. Adios! Og så skal vi spille. Jeg glemmer alltid at vi skal spille. Men vi skal gi oss med en hit fra 80-tallet. Dette var Aha sin opprinnelige storhit. Slo kun an i Schweiz og deler av Tyskland. Men jeg husker han godt, og det er sikkert mange av dere som husker han også. Ha det bra, og god pinses! This was life.